Så det vi kan gjøre nå, det å sjekke om appen virker som ønsket. Gå på design der. Så kan vi forhåndsvise appen ved å trykke på preview der. Da startet han med ulven, for det var den som var først. Når vi trykker bildet, bytter bildet, så bytter den og følger den lista her. Men du ser at bildet vises ikke riktig, og det skal vi fikse her. Og det gjør vi ved å velge den øverste knappen her på bildet. Picture Resize Mode setter vi til Contain. Det betyr hold den innenfor de begrensningene som skjermen har. Så hvis den nå tar Preview. Ser du at den viser bildet sånn som det skal. Det som nå kanskje var feil, det jo at den inneholder bildet Ulv G5 når vi starter. Og det skal den ikke. Så jeg fjerner det der og trykker på X-en. Og så går jeg inn i Blocks der. Og så setter det bildet. Så jeg nå går på Image. Går jeg på, ikke der, men her oppe. Vi skal på den skjermkomponenten, og den heter Vis bilde. Og when Vis bilde opens, altså hele den skjermen, så skal image 1 ha bildet som er det første i lista, og det tror jeg er froggen. Det kan vi sjekke. Gå til design. Ja, det er froggen. Okay. Så nå vil den starte med å vise froggen. Og da er bildenummeret like en. Så nå skal logikken funke som det skal være. Preview. Frosken først. Så gaupa. Så ulven. Så tilbake til frosken. Og det var det. Vi trenger det der viser bildenummer og bytte det sånn at du ser 1, 2, 3. Og det kan vi gjøre kjapt. Så da må vi inn i blokkene på nytt, sånn. Og det er den her som har med klikking på button å gjøre. Sånn, så når vi endrer alt det her, så må vi også endre den her label 1. Teksten som er inne der, from text and soul 2. Og så skriver jeg bare, nei det kan jeg ikke, jeg må ha en join. Så jeg går på tekst der, og så har du en som heter join. Da kan du lime sammen biter med tekst. Skriv bildenummer først. Og så trykk mellomrom. Og der nede skal det ikke stå world, den hiver søpla, men det skal stå bildenummer. Da går vi på variabler, og så tar vi variable bilde. Og det, den her greia her, den kan du duplisere og så putte inn der nede. Så det virker på begge de der. Så nå da skal det funke som vi ønsker. Men det kommer bare opp... Sorry, etter at du har trykt knappen, så du må gå tilbake og så gjør det samme at du tar den her, duplisere den og putte den inn i når rammet starter, så når skjermen åpnes, sånn. Så går vi til design, skal vi nødvendig få det til å virke som ønsket. Bilde nummer 1, bilde nummer 2, bilde nummer 3, bilde nummer 1. Så det var hele den appen der. Så... Det var jo en del krumspring frem og tilbake, men jeg håper du har fått det til.